Hamid. Jeg så et glass. Hæ? Jeg tar bilde. Finner du, det litt sånn glass på gulvet. Glass. Finner du en kopp? Nei, jeg har, hold den. Hold den til meg. Watch out. Jag måste ha en kopp. What you say? Give it to me. Body bad persistence. Ahmed. What's that? I got more friends like you. What's like you?